Jeg heter Henrik Syse. Jeg av alle underlige ting filosof. Det vil si at jeg tenker over ting, og nå skal jeg tenke litt sammen med dere. En stor glede å få lov til å dele noen tanker med dere i en vanskelig tid. Noen stor korsanger jeg ikke, selv om jeg ganske god til å stå i et kor og mime med de andre. Jeg lever likevel i en korfamilie. Fire jenter hjemme som synger i kor. Kona mi har sunget mye i kor. Veldig glad i korsang, og ikke minst den gleden som ligger i det. Så jeg skal ikke synge for dere, jeg lover dere. Vær ikke bekymret. Men jeg skal dele noen tanker om tre ting som jeg gjerne vil at dere skal ha med dere i denne tiden. Jeg skal snakke litt om glede. Jeg skal snakke litt om nærhet. Og så skal jeg snakke litt om avstand til slutt. Og det skal ikke ta mer enn 8-10 minutter, så dere kan sette på pauseknappen når dere vil underveis. Jeg skal bare ramme det litt inn først, for det jo en spesiell tid vi lever i, og kanskje ikke minst for korsangere. For korsang jo noe av det mest positive vi vet. Det noe vi ønsker å ha mer av i samfunnet vårt. Og så har vi hatt noen hendelser både her i Norge og ellers i verden, hvor det viser seg at korsang noe som bidrar til spredning av en sykdom som vi gjør alt vi kan for å holde i tømme. Covid-19. Og det trist, nettopp fordi korsang noe positivt, altså at vi ikke skal komme alt for nær hverandre på fest og puste hverandre opp i ansiktet. Det vet vi jo, det liksom å si til folk at nå du passer på ikke å røyke. Men når det positive ting, så må klemme hverandre, ta hverandre i hånden, synge i kor, og så blir vi fortalt at det må vi ikke gjøre, da det fare på ferd. Da må vi finne måter vi kan gjøre disse tingene på, som tillatelige. Klemming det vanskelig å få til med sosial avstand. Men korsang skal vi nå ta vare på mer enn noen gang og finne måter vi kan utøve på. Og da vi ved mitt første ord. Glede. Jeg leste for ikke så lenge siden i en av verdenshistoriens mest kjente bøker. Den heter Dekameronen. Det en bok skrevet av en mann som heter Giovanni Boccaccio midt på 1300-tallet under svartedauden. Og den handler nettopp om den svartedauden. Den handler om noen mennesker i Firenze som drar ut av byen for å beskytte seg mot pesten, og innledningen ganske dramatisk, for den sier litt om hvor redselsfull denne pesten var, og ikke minst hvor urettferdig den rammet. Mange av de svakeste i samfunnet, som hadde det aller vondest, og som de døde aller flest av. Men så drar de ut av byen da, og de har en slags konkurranse, de skal fortelle hverandre historier, de sang sikkert en del også. Og disse historiene, de fylt av glede og moro og underligheter, noen ganger en del erotikk også, handler om kjærlighet, det handler om livslyst. Og det en underlig kontrast, men jeg tror det litt av Boccaccios poeng også. At når ting farlige og skumle, da må vi også hente frem gleden. Det måten vi kan komme oss gjennom livet på. Og det noe som for meg signaliserer glede, så det korsang. Alle dere som synger i kor og jobber med kor, ta vare på det dere representerer nå, for det trenger vi så inderlig i denne tiden. Mitt ord nummer to nærhet. Nærhet igjen et sånt fint ord, akkurat som klemming beskriver noe fint, og så vet vi nå at nå skal vi passe på at vi ikke skal være nær hverandre. Jeg gammel Beatles-fan, så jeg fikk et sånt bilde på en e-post nylig som viste hvordan Abbey Road-coveret ville sett ut nå. Dere har kanskje sett det, det Beatles som går over gata rett utenfor der hvor de har studioet sitt. Og nå var det med sosial distanse, de var plassert utover med god distanse. Så kom det et nytt bilde litt etterpå, da de hadde fått enda strengere regler bort i England, og da var det rett en tom gate. Det ikke noe gøy det, vi vil jo gjerne være nær hverandre. Men nærhet ikke bare fysisk nærhet. Nærhet også fellesskap og prosjekter. Det å oppleve at vi jobber sammen med noen. Og det vel noe av det som oppsummerer korsang aller best. Bassen som står på den ene siden og sopranen som står helt på den andre står ganske langt unna hverandre. De har øvd på litt forskjellige ting, men de likevel del av et felles prosjekt. Og opplever dere, i hvert fall min erfaring etter å ha snakket med mange korsangere, et utrolig fellesskap. Og en utrolig nærhet gjennom gleden og gjennom musikken. Vi må nå passe på at vi ikke mister nærhet i samfunnet vårt. Jeg tror faktisk det noe av det som farligst i et moderne samfunn. Det hvis mennesker opplever at her det ikke noen nærhet. De som tar beslutninger langt, langt unna og ikke skjønner jeg noe av hva som skjer. Da blir folk sint, oppgitte, noen ganger kyniske.
mange av de verste ting som har skjedd I verdenshistorien med autoritære og totalitære regimer, de har kunnet skje, for folk har følt, åh, dette jo helt håpløst, jeg stemmer på han fyren der, jeg, som står og roper og sier at alle skal gå I takt. Da mister vi noe veldig viktig I samfunnet vårt. Et samfunn med en naturlig nærhet. Et samfunn hvor vi opplever at vi har felles prosjekter, hvor vi vil hverandre vel. Det også den sunneste type samfunn som tenkes kan. Og det leder meg til mitt siste ord, som jo det motsatte av det. Avstand. For mye avstand mellom mennesker ikke bra, selv om vi skal passe på det nå. En meter her, to meter, tre meter. Men nå tenker jeg på avstand I en litt mer filosofisk forstand. Det å se ting litt utenfra. Det å ha et fugleperspektiv, sier vi noen ganger. Og det tror jeg vi skal ha på akkurat den tiden vi I nå. Ja, det dramatisk nå. Det regler vi må følge. Vi redde for at dette kan vare ganske lenge. Vi har det ikke så godt opp I dette her. Men ser vi det på litt avstand, så klarer vi kanskje å se det som del av noe større. Kanskje dette noe vi lærer noe av. Kanskje det noe vi etterpå kommer til å se tilbake på og tenke, tross alt så fikk vi noe ut av det også. Det betyr ikke at covid-19 og koronasituasjonen noe bra. For mange mennesker handler det om sykdom. For en del handler det om død. Men ser vi ting med litt filosofisk avstand, det filosofen Spinoza kalte under evighetens synsvinkel, så ser vi at alt sammen del av en større helhet. Og da kan vi kanskje gå tilbake fra den evighetens synsvinkel, dette fulle perspektivet, og så zoome inn på det som bra. Det det vi trenger å gjøre nå. Hvis vi kommer for nært opp I det som vondt, bare konsentrerer oss om det hele tiden, så tror jeg ikke livet blir så godt å leve. Vi klarer å konsentrere oss om det som godt. Kanskje trenger vi noen ganger litt avstand for å klare å se det. Så tror jeg livet blir bedre. Jeg overbevist om at korsang og den gleden som følger med det, den gleden som følger med musikken, det noe vi virkelig trenger.